Nå er vi rett før vi skal starte da Norway Seafood Festival. Det er andre gangen vi arrangerer det. Første gangen var i fjor. Da hadde vi sånn prøveår fra 2. til 4. mars. I år så er det litt lenger. Og da startet det med at alle restaurantene, eller alle fleste restaurantene i Trondheim, har da ekstra stor fokus på sjømat og spennende sjømatmenyer. Sånn at folk kan gå ut og nyte verdens beste sjømat som vi har rett utenfor kysten her. I tillegg så skal vi ha et stort sjømatmarked her på Clarion Brattøra. Samtidig med det skal vi også ha Barnas Sjømatfestival i samme område. Og vi skal ha showcooking. Du kan kjøpe deg diverse sjømat, sitte og nyte det, god drikke og så videre. Og det skjer på både lørdagen og søndagen uka her, fra klokka 11 til klokka 16. Så det er masse som skjer i Trondheim knyttet til Sjømatfestivalen. Det her er jo en festival med sterke tradisjoner også, kan du si litt om det? Ja, for det første så er det jo da Nordfishing, stiftelsen Nordfishing som står bak. Så det er en stiftelse, en ideell organisasjon som står bak her. Og det vi ønsker å bidra til, det er å fremme da sjømaten. Vi konsumerer jo mindre sjømat i Norge, men også internasjonalt. Og det tenker jeg at vi kan kanskje prøve å være med og bidra til å endre litt, for sjømat er jo sunt for oss, vi trenger å spise mer, det vet vi jo, men vi må prøve å gjøre det litt morsomt. Vi tenker at det ligger veldig mye i det her med læring, det med å prøve nye ting, utforske, kanskje få servert sjømatretter basert på norske råvarer, men sånn som det da presenteres i andre deler av verden, inspirasjon og så videre, det er kjempeviktig. Og vi tenker at sjømaten har jo veldig lange tradisjoner. Nidarosdomen for eksempel, det er jo bygget på inntekter fra klippfisksalg. Så vi har jo lange, stolte tradisjoner innenfor sjømat. Og vi har noen av verdensledende sjømataktører her i Midt-Norge, også i dag. Sånn at alt ligger til rette med de fantastiske restaurantene, gode kokkene, fantastiske råvarer. Og den gjør på sitt beste på en tid her. I tillegg til at vi også samarbeider tett med NTNU, SINTEF, det vil si forskning, utdanning og så videre, som gir da en kombo som egentlig er unik, også internasjonalt. Jeg regner med at formålet ikke er å bygge flere kirker nå da. Kan du si litt om hva som er målsetningen med arrangementet? Målsetningen, det er å nå ut og gjøre da sjømat enda mer spennende. Sette da enda tydeligere på agendaen. Bidra da til å nå ut til spesielt unge, de under 30, det er der sjømatkonsumet går mest ned. Så vi gjør det her for å ha et positivt bidrag, egentlig både til folkehelse, da skape liv og røre i byen, aktivitet, tiltrekke oss folk fra hele distriktet eller Trøndelag, men også Norge og internasjonalt. For vi har jo valgt et navn som Norway Seafood Festival, som sier noen ting om ambisjonene våre. Vi tenker at dette skal bli en internasjonalt kjent sjømatfestival som trekker folk fra hele verden. Da spesielt kokker og foodies, tenker vi. Men det er stor fokus på det hverdagslige i det med sjømaten. Så dette er ikke bare fine dining og sånne ting, som det også er det, så er det veldig mye av det hverdagslige. Og vi har jo også med oss i tillegg til det vi gjør med sjømatmarkedet og sånne ting, så det er jo ikke alle som har muligheten til å komme på sjømatmarkedet og sjømatfestivalen av ulike grunner. Derfor så har vi et samarbeid også med kantineoperatører i distriktet. Vi har med oss St. Olav, vi har med oss Sitt og så videre, sånn at sjømatfestivalen kommer ut til dem som ikke har muligheten til å komme til sjømatfestivalen. Så der skjer det veldig mye spennende de her i dag, hele uka da, vi gjør det. Det lukker Kristian Digre, hva er din favoritt sjømat? Jeg er veldig glad i ørret. Det synes jeg er godt, så ja, både kveite, breiflabb, det er mye godt, også naturligvis kamskjell og likadan sjøkreps. Ja, jeg tror jeg kunne fortsette ganske lenge egentlig. Så oppsummeringen er egentlig alt sammen? Ja, det aller aller meste. Det er enkelte ting jeg kan styre med begeistring for, men det er ikke veldig mye. Aller aller meste er jo fantastisk godt. Nå er jo Trondheim i en voldsom medvind nå i forhold til å bli en gourmet-hovedstad i landet. Det har jo alltid vært god måte å få i Trondheim, men det her er jo en utvikling som har kommet ganske nylig. Hva betyr den?
Det betyder jo mye, men det som du sier at vi har jo alltid vært det, og det noe vi kanskje underkommuniserer litt for mye og kanskje ikke stolt nok av. Vi har stolte mattradisjoner, matkultur I hele Norge og her I Trondheim og Trøndelag. Og den viktig at vi ikke glemmer, og den løfter vi også frem på festivalen. Så vi har kokka sånn som Inge Jonsen, som skal da prate om måltidskultur og så videre, og tradisjonell mat basert på sjømat. Men så har vi også den her med at Trondheim har blitt Norges mathovedstad de senere årene. Vi har fått, det har vært mye fokus på de restaurantene som har fått Michelin-stjerner og så videre. Det kjempeviktig, for det drar også veldig mange andre med seg. Så det blitt et fantastisk bra restaurantmiljø I Trondheim, og det mange som reiser til Trondheim, for nettopp fordi at det såpass bra. Og det klart, det jo da et viktig fundament også når vi da setter det sammen med den beste sjømaten du får, faktisk I hele verden. Den jo fra norskekysten, og spesielt utenfor Trøndelag. Så når du får satt sammen beste råvarene på den tiden av året, den på sitt aller beste, med de superkokkene og de fantastiske restaurantene, så det helt unikt. Ja, for vann I munnen selv.